Prepare for something you never expected. Dragon Escape. Neida. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag spiller vi Dragon Escape. Noe jeg aldri trodde jeg kom til å spille. Hvertfall ikke på recording. Fordi jeg er elendig. Det er sånn hva det er sånn. Skal vi se, ok, det starter nå. Passa perfekt min intro. Hva er det for den ballen jeg liker minst? Mest? Vet ikke. Den har jeg kommet lengst på, så vi får håpe. Det går bra! Så håper jeg for langt. Come on, come on, come on, come on, come on. Ikke gjør noe, ikke gjør noe dumt. Ikke gjør noe dumt. Nei! Nå må jeg ta snøven, nå må jeg ta snøven. Ok, sånn. Selvfølgelig er jeg Clouds på, så det blir sånn fullt der. Og det her, ned her. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, igjen. Dette går bra. Nei! Sånn, hvor skal jeg? Ditt. Nei! Ja, folkens, da ses vi i neste runde, så snakker jeg snart. Hei, hei! Da er vi tilbake. Vi spiller igjen Dragon Escape. Nå spiller vi Through Hell. Kan jeg få Clouds, really? Sånn. Jeg hater Clouds. Sånn, hei! Jeg starter om 20 sekunder, men ja, jeg kunne kanskje vært litt til å starte denne her, liksom. Men ja, jeg håper dere hører meg bra. Jeg har fått litt klager på lyden. Det vet jeg ikke, kanskje jeg får endre det på redigeringen. Det håper jeg egentlig nå, for jeg har ikke redigert det på en stund, så... Through hell. Ok, la oss gjøre det her. La oss gjøre det. Jeg vet ikke om jeg kommer til å ta enda en runde, men... Ok, det kommer til å bli så mye konsentrasjon. Nå kan vi ikke klare å snakke i tillegg. Åh, for god sake. Jeg hater egentlig parkour. Ok, ta snarve. Jeg feil opp snarve. Så feiler jeg der også. Nei! Ok, folkens, vi tar enda en runde, så vi ses snart. Yes, da er vi tilbake igjen. Tredje runde, som det går litt bedre til nå. Hei! Og så starter jeg helt uten siden. Nei, nei, igjen. 1, 2, 3, til siden av. Å, få for meg, liksom. Fy fader. Der har jeg jo ikke så for meg. Fint. Ja, det tror jeg er sykt på der. Helt sykt. Den grunnen til at jeg alltid tar øksa hopper over. Gjør jeg først da, eller? Gjør jeg, vet du. Hvis alle bare casually die behind me nå. Fy faen, du. Nei! Ja, ja. Andre plass. Vi får være stolt med det. Jeg får en tredje, en andre og en dårlig igjen. Så uansett, tusen takk for at du så på videoen, legg en like, kommenter og abonner, så ses vi snart i en ny video. I dag er det onsdag, i morgen har vi tatt om det blir noe, kanskje det kommer en vlogg, og fredag som sagt så kommer det minigames på Hypixel. Så ja, tusen takk for at du så på, legg en like, kommenter og abonner, så ses vi snart. Ha det!